What was it? Tiger. Tiger. What do you think we should do now? We should be very quiet. If the tiger will come, then we shouldn't run. We should just stay. Maybe we should just walk back quietly and look at the tiger's eye. Okay. Det er nok første gangen jeg har blitt redd for et dyr I skogen, tror jeg. Men her sånn, når du hører tigeren ligger og knurrer inn I buskasset, det blir litt for tett på, litt for nærme og litt for skummelt. Rett og slett.